Hei, jeg heter Amalie Os, 20 år og går for Nes Ski og Team Veidekke Oslofjord. Den beste prestasjonen jeg har gjort i skisporet så langt, det gullet i junior-VM i Romania i fjor. Jeg har ikke noe sånn spesielt forbilde som enkeltperson, men jeg ser opp til mange forskjellige og ser på forskjellige egenskaper til forskjellige utøvere. Det jeg ønsker å oppnå som langrennsløper å ta gull i et VM eller OL for Norge.